Organisering av idrett er egentlig det som er tema i dag. Først nå ta deg litt sånn, se på NIF og organisasjonsledene i NIF. Og så skal vi se litt nærmere på idrettslag siste timen, forhåpentligvis da. Så bli ferdig. Og litt av poenget nå er jo også at det gjør deg litt kjent med lovheftet her. Så bla i det etter hvert som vi kommer til forskjellige kapitler. Jeg skal ikke si så voldsomt mye om hver av dem. Litt om Norges idrettsforbund først. De er jo... Historien deres går jo helt tilbake til 1861, hvor det ble stiftet som sentralforeningen for utbredelse av legemsøvelser og våpenbruk. Og det har hatt flere navnendringer opp igjennom. Før det i 1946 ble det til Norges idrettsforbund, og 1996 så ble det slått sammen med Norges olympiske komité, og i 2008 så kom også den paralympiske komité inn. Sånn at det fikk det navnet som det har nå. Så de sentrale organisasjonene for idrett i Norge er jo da samlet i NIF. Du kan ta slå på 1-1. Der står det om litt sånn generelt om NIF. Det er en felles organisasjon for idretten i Norge. Og i en-to så står det litt om formålet med NIF og hva det skal arbeide for. Det står jo mye sånne her forskjellige typer, ja, litt sånne fyndord. Og så står det i tredje ledd, i 1-1, så står det om hva som er organisasjonsleddene i NIF, som er særforbund, idrettskretser, særkretser, idrettsråd og idrettslag, og det er de vi skal blant annet snakke litt mer om i dag da. Et sånt organisasjonskart som jeg tok fra idrett.no, altså hjemmesiden til NIF, med NIF på toppen, og så deler det seg på en måte ved at på den ene siden er idrettskrets, idrettsråd, som har med generelt med idrett å gjøre, og så på den andre siden er særforbund og særkrets da, som har normalt da, som vi skal se, med en idrettsgren å gjøre, hver sin idrettsgren å gjøre. Og klubben også kan jo høre til her. Det kan jo for så vidt også være sånn at de bare driver med en idrettsgren, mens grupper vanligvis da vil drive med en spesifikk idrettsgren. Oppi dette her så kommer idrettslag, allianser også, som vi skal se litt på. Har du hatt mye om organisasjonen av idrett før, egentlig? Jeg har hatt en del, ja. Ja. Så dere kan det der som jeg har satt i nå og sånn. Og litt av poenget nå er egentlig å se hvor er de forskjellige tingene, hvor står de forskjellige tingene i loven her nå. Idrettstinget, det er den høyeste myndigheten i NIF. Det står både i 1-1 annet ledd, og så står det i kapittel 3, i paragraf 3-1, hvor det står nærmere regler om idrettstinget. Det holdes jo hver fjerde år,
I 3-2 så står det om hvem som skal være representert i på idrettstinget. 3-3 om innkalling, og så står det i 3-4 om oppgavene til idrettstinget. Og som dere ser så er det jo det å det man kan, på en måte litt sånn generelt kan si er at det skal stå for litt de store linjene innen idretten. Blant annet så skal jo da idrettstinget veta loven. Og der skjer det jo en revisjon av den loven. I hvert fall at det skjer en del endringer hvert fjerde år når de har idrettsting. De kan også ha mellomting og ekstraordinært ting så, som det står om i 3-5 og 3-6. Idrettsstyret. Hvis du sammenligner forresten med aksjeselskap, da, så er jo idrettstinget egentlig litt sånn som generalforsamlingen i et aksjeselskap. Bortsett fra at i aksjeselskap så skal den holdes hvert år. Her er det først hvert fjerde år, da. Idrettsstyret, det er høyeste myndigheten mellom idrettstingene og har jo da ganske stor makt i og med at idrettstinget bare arrangeres hvert fjerde år i utgangspunktet. Og dem står det om i paragraf eller i kapittel 4. Myndigheten, som jeg akkurat sa nå, det å være høyeste myndighet mellom idrettstingene, det står i paragraf 4-1. Og sammensetningen står i paragraf 4-2, og ledelsen skal da være en president. Oppgavene står i 4-4, og det er jo egentlig å styre idretten mellom idrettstingene. Altså de aller største tingene skal opp på idrettstinget, så er det styret som styrer har mer den daglige ledelsen på sett og vis av idretten. Men på en måte den enda mer daglige ledelsen har jo da generalsekretæren, som det står om i 4-5, som er ansvarlig for alle administrative funksjoner innen NIF og utfører de pålegger og setter i verk de vedtak som er truffet av idrettsstyret. Det er egentlig litt den samme oppbyggingen som et aksjeselskap, hvor man også har et styre, så har man vanligvis da, eller trenger ikke ha det, men man har ofte en daglig leder, og hvor funksjonsdelingen mellom styre og daglig leder vil ofte være at styret tar de litt større linjene, mens generalsekretæren tar liksom det daglige og gjennomføre det som styret og for så vidt da idrettstinget igjen da har vedtatt. Så er idrettskretsene etter som det står om i kapittel 5. Og det er jo da et fellesorgan for idretten. Nå står det i 5-1. Innenfor et geografisk område, og det geografiske området tilsvarer da fylkene. Og alle idrettslag som er tilsluttet NIF er medlem av sin idrettskrets, det står i 5-3. Arbeidsoppgavene står der i 5-2, og det er å drive idrettspolitikk, samarbeide med det offentlige, og ha en service-støttefunksjon for idrettsråd, særkretser og idrettslag. Idrettskretsene, i likhet med de andre organisasjonsleddene i NIF, de skal ha lover som samsvarer med en lovnorm. Vi skal ta litt mer om det der med lovnormen, og vi skal ikke se på de forskjellige lovnormene for alle organisasjonsleddene, men vi skal se på det spesielt for idrettslag, så vi tar det der. Men hovedpoenget med en lovnorm, det er at NIF har fastsatt dem, og vi ser dem, de står bak her. Vi ser litt lengre bak i boka her. Så står
for eksempel lovnormen for idrettskretser på side 45. Og det en det jo ikke lov dette på samme måte som NIFs lov jo ikke en lov for lover vet altså Stortinget, så jeg litt sånn litt kritisk til at de driver og kaller det lov da. Det regler, organisasjonsinterne regler. Så det regelverket som skal gjelde dette her for idrettskretsen. Og da skal man i utgangspunktet bare vedta, fylle inn der det noe å fylle inn, som navnet på idrettskretsen og når den stiftet og sånne ting. Og så det egentlig bare å vedta denne lovnormen som sin lov da, som skal gjelde for det. Så NIF har egentlig bestemt hvordan idrettskretsen skal styres da, i likhet med de andre organisasjonsledene. Så de har lite frihet selv egentlig til å vedta sine egne regler. De kan ha regler som utfyller disse reglene, men de kan ikke ha noen regler som i strid med disse reglene. Og så, som vi skal se når det gjelder idrettslag, så jo en del av det som står i lovnormen, det tatt fra NIFs lov, så noen en del ting, det står begge steder. Og det jo en annen ting da, at de jo ikke bare bundet av å ha den lovnormen der, men de jo bundet av idrettens regelverk ellers. Og det ligger jo i det at det NIF og idrettstinget som den øverste myndigheten i idretten i Norge, og de bestemmer, har myndighet til å bestemme mye, og det bestemmer mye. Særforbundene har jo en veldig viktig viktig rolle. Regler om det gitt i kapittel 6. Og de skal jo da, som dere vet, være den høyeste faglige myndigheten i sin idrett. Står det i 6.2, men så står det med noen unntak. Og det spørsmål av organisasjonsmessig art som felles for flere idrettsgrener. Spørsmål vedrørende barne- og ungdomsidrett som felles for flere idrettsgrener. Vi skal ikke ha så veldig mye om barne- og ungdomsidrett, men der det jo et eget regelverk rundt det, som også står i dette heftet her. Økonomisk kontroll i henhold til 4.4. Man går til 4.4, der ser man at det idrettsstyrets sak. Der står det at idrettsstyret skal føre kontroll med organisasjonsledernes økonomi. Og internasjonal representasjon etter 4.4.j. Det igjen da idrettsstyret. Og det i tilfelle man interessert i, eller at det grunner til å forby internasjonal representasjon som vil være uheldig av hensyn til landets eller idrettens interesser. Som har velget å boykotte et eller annet, eller noe sånt, som har vært spørsmål om. Det har man gjort en gang med OL. Noen husker når det var? Berlin. Berlin var det vel? Total boykott av OL. Ja. Var ikke russ? Jo. Det er lenge siden, 1980. Jeg tror, hvis jeg husker, var det 80. Skal ikke jeg garantere, men det var OL i Moskva. Sånne type ting skal ikke særforbund bestemme selv. Da. Særforbund må søke medlemskap i NIF. Det skal vi se på nærmere. Det litt samme reglene som for idrettslag. Vi skal se litt nærmere på det der. Normalt sett så jo særforbund en idrett, men det kan være flere idrettsforbund. Altså særforbund som består av flere idretter. Det jo, jeg har nevnt noen eksempler der. Norges luft,
sportsforbund. Altså det jo idretter som har litt sånn der samme type utgangspunkt da. Men at det skjer i lufta da. Og noen andre er litt på samme måten. Og så det fleridrettsforbund som har organisert en del som det vel sånn en del sånn i utgangspunkt handicap idretter som er samlet der. De særforbundene skal også ha lover i samsvar med lovnorm. Du ser der at NIF styrer disse her. Men det igjen da, det skal vi ta litt etterpå, så er jo de særforbundene, der finnes det jo internasjonale særforbund, som man igjen også er bundet av regelverket der. Så det kan være litt sånn dobbelt opp, og det kan jo sånn i prinsippet stride mot hverandre da. Så det særkretser, og vi går til kapittel 7. Men det også for de enkelte idrettene innen et geografisk område. Det større enn fylket. Så det flere fylker som er sammen. Ja, de kan være det kan være begge deler da. Ja. Riktig. Så det idrettsråd som kommunalt da. Og det står det om i kapittel 8. Som skal opprettes i alle kommuner med mer enn 3 idrettslag. Og oppgavene der står i 8.2. Og det jo å styrke idrettens rolle og rammevilkår i lokalsamfunnet og foreta prioritering på vegne av idrettslagene. Og så videre. Også de skal ha en lov i samsvar med en lovnorm da. Så i kapittel 9 så det egentlig en bestemmelse om bedriftsidrett. Og i kapittel 10 da så det regler om idrettslag. Og det de vi skal ta litt mer om da. Noen spørsmål? Selve den organiseringen der vel kanskje kjent stoff for det. Men internasjonalt samarbeid, det har dere sikkert tatt litt om også. Nei, og det skal ikke få så veldig mye om det i det kurset her også. Det måtte prioritere litt grann når det gjaldt hvilke emner vi skulle ta opp, for at det ikke skulle bli alt for mye. Og da har jeg valgt å kutte egentlig det meste av det som går på internasjonal rett. Men jeg tenkte at dere i hvert fall bør ha litt grann sånn bakgrunn på en måte om hva slags internasjonalt samarbeid som foregår da. Men det blir faktisk ikke så veldig mye mer enn det som jeg sier nå, som jeg kommer til å si om det da. Men det jo sånn at det internasjonale samarbeidet, det har betydning for de norske reglene. Det gjelder innen idretten, men det også sånn som det gjelder generelt, altså at lovene i Norge er heller ikke helt uavhengig av hva som skjer internasjonalt med både EU og menneskerettigheter og sånne ting. På samme måten så reglene innen idretten ikke uavhengig av hva som skjer innen internasjonale særforbund, innen OL-systemet. Og for så vidt de også påvirket av EU. Det mest kjente der jo den at overgangsreglene ble jo endret i forbindelse med
den bossmann-saken. Det jo kanskje det mest kjente, liksom, at, at EU har hatt betydning direkte inn på idrettens regelverk. Da. Det mange ulike former for samarbeid. Det mellom nasjonale idrettsorganisasjoner, og så det den olympiske bevegelsen. Så det gjennom særskilte organisasjoner, som WADA. Dere har kjent med hva det for noe, altså det internasjonale dopingbyrået. Ja. Og statlig samarbeid foregår også. Og der ser vi jo, som jeg nevnte med EU, at det kan være statlig samarbeid som for så vidt gjelder helt andre ting enn idretten, sånn i utgangspunktet, som kan ha betydning for idrettsreglene. Men det også en del statlig samarbeid som går direkte på idrett. Når jeg snakker nå, så kan dere bare fylle inn. Altså. Det ikke en sånn fullstendig oversikt som jeg har nå. Så bare å si om noen mangler som dere mener burde være med. Det første samarbeid mellom nasjonale idrettsforbund. Det har jeg vært litt inne på før, at det ikke noe formell sammenslutning av nasjonale idrettsforbund. Sånn som det for særforbund, hvor det internasjonale særforbund, så det ikke noe sånt for som tilsvarer av NIF i andre land. Men de samarbeider, men det ikke noe sånn formell organisasjon som leder det samarbeidet. Innen Norden så har det vært litt mer formalisert samarbeid, men tidligere, den nordiske riksidrettsfelleskomiteen, den nedlagt, så nå det mindre formelt samarbeid. Men vi har en nordisk barn- og ungdomskonferanse, kanskje, og det har vedtatt sånne såkalte basic values for Nordic sports. Og så det et sånt nordisk-baltisk fellesmøte hvert år, som har sånn samarbeid, men sånn generelt så ikke så formalisert det samarbeidet på, som gjelder sånn generelt idrett. Da. Særforbundene så det annerledes. Der det mye mer formalisert samarbeid, og det gjelder innen forskjellige typer idretter. Og der har vi forskjellige nivåer. Altså, hvis vi kunne kalle det i verdenssammenheng, da, så har vi litt lokale nivåer, altså samarbeid mellom land som ligger nære hverandre, som her, når det gjelder Norge, da, nordisk særforbund som samarbeider, regionale, altså for vårt vedkommende da, europeisk samarbeid. Et eksempel, det mest kjente eksempelet, da henter jeg av og til litt mer eksempler for fotball enn det som er godt der, kanskje, men UEFA kanskje mest kjente eksempler på det. Internasjonale særforbund, for eksempel da en fotball, FIFA. Det også, når jeg snakker om internasjonal her, så det verdensomspennende. Da. Jeg er klar over at de her ordene lokale, regionale og internasjonale i den sammenhengen der kanskje ikke er helt presise begreper, da, men nå skjønner hva jeg mener. Og så har det den organisasjonen som har skiftet navn, husker jeg ikke hva den heter før, men som blir kalt Sportsakkord nå, som en organisasjon som samler ulike internasjonale særforbund. Det første er samarbeid innenfor hver enkelt særforbund. Altså fotballen, håndballen, ishockey, sånt har vært sitt særforbund som samarbeider, mens det sportsakkord er et samarbeid mellom de internasjonale særforbundene, altså de verdensomspennende særforbundene, som samarbeider igjen da, om felles spørsmål der. Og det jo noe som på en måte kommer litt i steden for dette her, at NIF og de organisasjonene som tilsvarer NIF samarbeider, som man heller en felles sammenslutning mellom ulike internasjonale særforbund som da samarbeider om mer generelle idrettslige spørsmål. Da. Spørsmål? Kommentarer?
Hvis om ja. Ja, det er jo ja, hva skal vi si om det? Det er uheldig da. Hvis det er sånn, så nei, altså det er jo ting som må opp i de organene. Det er jo det som er litt med den typen organer da, så at det må jo på en måte opp i de egne organene innen de internasjonale særforbundene. Og eventuelt så er det sånn at de setter ned granskingskomiteer, det har de vel gjort her og funnet, som kommer inn. Men det er jo de selv som på en måte oppretter den type granskingskomiteer og sånt som skal se på ting. Og så er det jo egentlig opp til organisasjonen selv hvordan de vil håndtere det da. Med om de vil ha en nytt valg på leder, om de vil ha unna folk som eventuelt har medvirket til et eller annet av den typen ting. Så det er jo noe som egentlig gjøres internt der, men det er jo, der vil jo de nasjonale særforbundene og sånt ha betydning innenfor det da. Men nå er jo for så vidt kanskje, jeg vet ikke hvordan man skal si det, men altså, det er vel internasjonale særforbundene som FIFA og sånne er jo kanskje litt mer demokratiske organisasjoner, sånn litt sånn i utgangspunktet, i hvert fall lagt opp på den måten, enn det vi skal snakke om nå da, som er IOC, som prøver å bli mer demokratiske, men som er kanskje enda mindre av det, og hvor det også, nå skal ikke jeg ta noe sånn standpunkt i det her, og når jeg har tatt opp her, så er jeg enda mer redd for å si så veldig mye og sånt, men der har det vel også vært den typen påstander som du har snakket om der nå, ja. Men jeg kan bare få foredrag med K4 i fjor. Men han snakket veldig mye om FIFA og UEFA og generelt det du snakket om for. Ja. Og vi spurte han da om egentlig rettet om FIFA er korrupt, og han kan ikke si han sier han, men han lo jo ganske høyt. Men vi spurte han da, han sa det at for å si det sånn, når han var i Schweiz da, så det var ikke mange ganger når du var på den FIFA-bygningen her, så var det ikke mange plasser han kunne gå. Han kunne ikke gå på do uten å gå pisse, uten å ha to stykker med seg. Oh. Og det han klarte om var at Blatter er veldig flink med mennesker, så han er veldig flink til å snu situasjonen om. Så når han var her, så skulle han ha en pressekonferanse, så handlet han det negative fokuset mot at FIFA har så dårlig økonomi. Ja. Men det Blatter gjorde da, rett ved pressekonferansen, det var å smukke opp masse tabeller. Her er alt fint, her er alt godt. Og så det hele fokuset om da, det var 5-10 minutter, sånn at pressekonferansen ble ikke handlet om det han egentlig skulle handle om. Ja. Handlet om det her, så er det alt det på. Så ja, Kåpen sa jo at egentlig visste det, det er ille, det som bare gjør det godt, men det er vanskelig å bruke det. Ja, men det er jo, altså det der har vel egentlig litt med sterke ledere å gjøre litt mer og sånn generelt da. Altså at det har med ulike folk å gjøre da, hvordan de driver. Men det har jo noe kanskje også med sånn organisasjonskultur og måten det er gjort på. Så ja. Det har jo vært i hvert fall mye påstander rundt sånne ting innen idretten da, på forskjellige nivåer da. Ja. Også da den olympiske bevegelsen, så har det jo vært sånn da. Og IOC er jo ikke, hva skal vi si, en utpreget demokratisk organisasjon da. Selv om de rydder litt opp nå, så er det ikke sånn at at den egentlig nå springer ut ifra idretten i de forskjellige landene da. I hvert fall ikke bare. Så det er jo valg nå, det har jo vært valg og sånt på løper eller utøverrepresentanter og sånt, så det er jo demokratiske innslag, og de blir jo mer av det da. Men det har jo vært en del sånne ting rundt olympisk bevegelsen når vi først er inne på det, og det var jo mye diskusjon under, blant annet under sist OL
runt detta här då och så ja. Den olympiska bevegelsen består ju för så av flera ting då. Det är ju IOC som på något sätt är på toppen här, den internationella olympiska kommitté. Så har de nationella olympiska kommittéer som i Norge då är en del av som är en del av Norges idrettsforbund. Och hvis vi ser också i paragraf 1.1 annet ledd i NIFs lov, så står det noe om forholdet til IOC der. Det står at i spørsmål som angår Norges forberedelse og deltakelse i de olympiske leker, gjelder den internasjonale olympiske komitees charter. Og så tilsvarende står det for IPC, da, som er den internasjonale paralympiske komiteen. Og det innebærer at de olympiske reglene, de har hatt betydning for idretten i Norge sånn generelt. Blant annet en litt sånn kjent greie er jo dette spørsmålet som var for, nå er det jo kjempelenge siden egentlig, men for en 20-25 år siden rundt amatører, profesjonelle og deltakelsen i OL. Det hadde jo betydning utover det med OL, for det hadde jo betydning rundt dette idealet som var generelt om at idrettsutøvere skulle være amatører da. Og reglene i IOC og i Norge når det gjaldt overgangen fra at det var greit med profesjonell, altså at man tjente penger på idretten sin, den skjedde sånn ganske likt rundt 1990. Det hadde jo før det, som sikkert dere vet, vært en glidning mot at man var mer og mer profesjonell, men det var da at reglene ble endret da. Og så har vi regionale olympiske kommittéer. Og tilsvarende internasjonalt da, som er en samarbeid mellom de olympiske kommittéene i de forskjellige landene. Noen som har noe å si om olympiske bevegelsen? De har i realiteten ganske stor makt sånn internasjonalt, så det er en veldig, veldig sterk organisasjon som har ganske stor betydning for organiseringen og regelverket rundt idretten sånn ellers. Det var enkelt individuelt forhold til makt, og det som i USA der, det var som jeg ser at over der, nå sitter jo livet ut, som jeg har i USA. Ja. Men det er vel noe som de har endret litt på nå, så vidt jeg har fått med da. Så at det der med livsvarig medlemskap skal være litt annerledes enn det var tidligere. Men det er jo mange som har sittet der veldig lenge nå. Så er det WADA. Vi kunne bare ta det siste punktet der først, for eksempel. Altså, det er jo et eksempel på IOCs på en måte bruk av makt, altså at man stiller krav om at disse dopingreglene skal implementeres i nasjonale regelverk for å kunne delta i OL. Der ser jeg et typisk eksempel på at OL eller olympiske bevegelsen har betydning for idretten generelt. Dette er en veldig viktig ting da. WADA, altså World Anti-Doping Agency, det er en privatrettslig stiftelse. Uten at det er det dere skal bry noe særlig om det, så er den underlagt sveitsisk lovgivning. Den har hovedsete i Kanada. I det styrende organet der så sitter representanter både for idrettsorganisasjoner og offentlige myndigheter, så dette er et typisk sånn samarbeidsorganisasjon. Det WADA skal drive med, det er jo ikke drive å ta dopingprøver og forestå det praktiske arbeidet på den måten, men det er å utarbeide en koordinert politikk på antidopingfeltet, og da har de den World Anti-Doping Code. Sier noe om
om hvordan dopingprøver og sånt skal gjennomføres og sånne ting. Hva som skal stå på dopinglister og den type ting, men de tar ikke selve prøvene og gjennomfører ikke analysen av de prøvene. Men det regelverket til World Anti-Doping Agency, altså den World Anti-Doping Code, den jo da en del av de norske dopingreglene. Noen spørsmål rundt hva da? Så det statlig samarbeid, det foregår jo. Jeg var jo inne på dette med EU, Norge medlem av EØS. Altså det samarbeidet kan ha betydning for idretten, som jeg har sett. Blant annet med den Bosman-dommen den gangen, som egentlig gjaldt en tolkning av generelle regler om fri bevegelse av arbeidskraft, som gjaldt, og hvordan den skulle forstås i forhold til idretten. Men det jo ett av eksemplene på ting som samarbeid som har betydning for idretten. Det samme jo at Norge har ratifisert den europeiske menneskerettighetskonvensjonen, og menneskerettighetene vil kunne ha betydning for idretten. Og for så vidt, det jo for så vidt FN-samarbeid kan ha betydning for idretten. Så det mye sånn der generelt samarbeid mellom land som kan ha betydning for idretten. Men det har jo også noe sånne, mer sånne spesielle ting. Altså det jo internasjonale organisasjoner som for så vidt kan ha jobbet med andre ting også, som har gjort bestemmelser direkte tilknyttet idrettene. Og ene jo UNESCOs antidopingkonvensjon, som Norge vel ratifiserte i 2006. Og den trådte i kraft i 2007, som forplikter myndigheten til å arbeide mot, altså myndighetene til å arbeide mot doping i idretten. Og det en rammeverk for harmonisering av antidopingregelverk og politikk på internasjonal nivå. Og en av de tingene der jo å utbre på en måte den politikken som WADA har, og særlig da i forhold til land hvor idretten på en måte er en større del av altså at de offentlige myndighetene styrer idretten, som de gjør i en del land da. Det er ikke sånn i Norge. Så har Europarådet har en egen sportskomité. Og så har vi en del såkalte bilaterale idrettsavtaler, altså bilateral, det betyr at det er land som samarbeider egentlig, det var et fint ord for det. Man kaller det gjerne bilateralt når det gjelder avtaler da. Og Norge har samarbeidsavtaler med både Kuba, Danmark, Frankrike og Kina, i hvert fall som jeg har funnet ut da. Som gjelder da både antidoping og toppidrett og utbredelse av idrett, altså sånn idrett for alle, idrettsintegrasjonssamarbeid. Så det forskjellige typer, de forskjellige avtalene der har litt sånne her forskjellige formål. Og det foregår i hvert fall. Og så har vi nordisk samarbeid, de nordiske idrettsministerne. Det er jo ikke egen idrettsminister i Norge da, men det er vel kultur, det ligger vel under kulturdepartementet da, som undertegnet en erklæring om det nordiske regjeringens samarbeid på idrettsområdet. Så det foregår også sånn nordisk samarbeid på statlig nivå da. Nå
på spørsmål, kommentarer. Noen som kjenner til noen annen type samarbeid, enten mellom idrettsorganisasjoner I forskjellige land eller mer sånn på statlig nivå? Internasjonal Ishockeyforbund, for eksempel. Ja. IAAF. Ja. Det en... Ja. Men, ja, det jo her til... Da vi her. Strider mot en nordamerikansk ishockey. Ja. Men det at en far liksom ignorerer det at det skjer I mai, og det strømmer ikke fortsatt pågår ja. Juni og juli. Det blir ikke helt sånn harmoni alltid I disse organisasjonene. Nei, det gjør det ikke. Det vel nesten umulig at det der kan bli også. Det jo mye sånne diskusjoner rundt mye forskjellige da. Men det jo, ja, det jo en typisk ting da. At det internasjonale ting kan på en måte komme I konflikt med de mer nasjonale interessene. Det jo egentlig det typiske som gjelder I den typen samarbeid der da. Det også et internasjonalt særforbund da. Et eksempel på det. Noen andre eksempler? Nei? Men da kan vi jo si oss fornøyde med det her foreløpig da. Så kan vi, skal vi ta en... det greit om vi tar pause nå til... hvis den klokka der borte går riktig til den her sånn 10 over? Så tar vi heller og avslutter 5 minutter tidligere. Prøver på det I hvert fall.